Nokre få mil øst for Bergen ligger Osterøya med et av de mest særmerkte turen på Vestlandet. På de fleste gårdene her i landet har utskiftinga ført med seg at brukerne nå bor hver for seg. Men på Havrå ligger ennå det gamle klyngetunet, slik det har gjort i hundrevis av år. Dette er en plan over Havråtunet. Med bekken. Den lange gata de kaller garen. Neregaren. Og øpstegaren. Stovehusa ligger midt i tunet og løvene i utkantene. Bua er i dag helst bare et opplagsrom. Men i gamle dager var hun et av de viktigste husa på garen. Der lagret de mjøl og flatbrød, og alle slag tørka og salta mat. Tørkehuset var også særs viktig den tida de mol alt mjølet sitt sjølve. I slutten av mars tek vårarna til. Å breie gjødsel er et tungt arbeid når man må være hest sjøl og er full kjipe veg fra 40 helt opp til 70 kilo. Thank you.
til god hjelp på teigene ned mot fjorden. Enda lettere kunne det ha vært om det ikke hadde vært for teigblandinger. De vil ikke gjerne drage sleden over annen manns mark. Teigene til hvert bruk ligger mye spredde på Havro. Første sommerdagen, 14. april, var spådagen, sa de gamle. Helt fram til 1915 brukte de tre haker til å vende jorda. Men nå er det bare span som er i bruk. Plog har visst aldri vært jorda på Havro. På Havro er det skikken at det er kona i huset som sår. Greipar av tre brukte de til å bleie gjødsel med, helt til de fikk jerngreipar for 50-60 år siden. Breiklehovet kaller de slike naturvaksende klufter som de nytta til å slå sund møkklumpene med. Han monser opp i utmarka og leter seg brak i busker. Det er mange ting som kan lages av braket. Det nytter han til hesjeband, tovbrett,
brakekledning på løene og mangt annet. Det gode ved brakekledningen er at han heller regner ute, men samstundet slipper lufta igjennom. Kring 100-årsskiftet gikk det over til å binde opp hesjene med ståltråd. Men han Olsa Johans har ikke glemt hvordan det var å binde på gamle måten med brakeband. Mange av karene på Havrå er borte på vegarbeid mesteparten av året. Andre tek seg arbeid i fabrikkene på den andre siden av fjorden. Sommarbeitet ligger ikke lenger unna enn at de går opp og mjølker morgen og kveld. Oppe i utgjæret, der kyrene går første dagen, skal kyrene ha leie en gang for lenge siden. Og det sies at enda lenger at i tida skal det ha vært helt inne på dalen. Det lager seg til bryllups på Havrå. I dag er det ikke så mange som held oppe den gamle skikken med brudekrans.
Ute ved en av grannegarene ligger det en åttring som har hørt til på Havrå i over 100 år. Det er kyrkjebåten. Thank you.
Helt til et par år etter siste krigen rodde de mjølka til meieriet, men nå har de mjølkebåten som kommer innom hver dag. Lørdagen kommer han også med varer for hele veka. For merke mot en av grannegarene ligger hundatua, og her møtes de hver søndag ettermiddag, så sant været er til det. Helt siden 1870-året har hundatua vært den faste møtestaden. Börjar skuronna. I gamle dagar kunde de brødfø seg med korn på havre, men nå dyrker de bare havre, og mesteparten går til krøterfôr. De gamle la alltid sigden og bendelen i kross før de gikk hjem til måls. Musikk
grusbånd kan nå opp fra bakken, arbeider han alene med festinga. Men når han skal til med de øverste vanda, da må festeklakken fram. Og da vil han helst ha hjelp. Slotten tek til så snart konne er skåre. Mesteparten raka de saman rå og dreg de heim på slee. I 20 åra hadde de slike rame regnsomrar at det var et særsyn jamvel på disse kantane. Og då var det de tok til med å sette håa i stakk. Som det er husmora som sår, er det også hun som står for arbeidet med å la konne på loven. Det er et ansvarsfullt arbeid som må gjøres med omhug og omtanke. Thank you.
Den sureste jobben om høsten er potetopptakinga, og særlig er det tungt for de som har mennene sine borte på arbeid. Mellom 30 og 50 slike kiper fulle av poteter bærer denne kvinna i hus hver høst. Men nå lider det endelig mot slutten på de store åndene. Det står bare at å høste epler, og siden sanker askeløv til å skjøte på fôret. Det var et storløft havrefolket tok i 1913, da det rådde seg trest i maskin. I maskintreskinga må de gjøre bytesarbeid, for da trengs det 12 mennesker på låven. I gamle dager, før de fikk treskemaskin, kunne de stå slik i vekevis ut etter høsten. Men arbeidet kunne nå ha sine ljose sider òg. Hender det at det kom ei jente på låven etter at låvakaren var kommet i arbeid med treskinga, skulle han prøve å fange henne, ta i tuste, som de sa. Greide han det, måtte hun love han et eller annet før hun slapp løs. Når kornet skal malast, må det først innom tørkehuset. Den oppmura ovnen som tørkehella kviler på, har ikke annet avløp for røyken enn sjølve ileggsåpe.
Etter tresking og maling kommer bakste sjøen. Å male potetene og kna flatbrøddeigen er mannfolkarbeid. En dag 1. oktober breier de halm i seg ur bingene. På smalen har alt funnet vegen hjem fra utmarka, og nå snart skal de klippes. Slakteveka går etter en fast plan på Havrå. Mandagen klipper de, tirsdagen slakter de, og onsdagsmorgon bærer de skrotter og skinn som skal seljes ned til sjøen. Thank you.
lager de ikke før alt det andre slaktesteller hun har gjort, og lørdagskvelden samler de seg i kjøkkenet til et lite festmål med blodpølser. I november er det igjen ut og raka sammen nedfallslauv, som de bruker til å breie i fjøset. Når jeg er ute på Vesjau, ser det vel etter om det skulle være god emne ved å finne. Den legger det til sies, så de alltid har et emne liggende når det trengs. Stauremne trenger de alltid mye av, her som hesjene står ute hele året. Thank you.
Når de store åndene er over, er det likevel mye arbeid som skal gjøres innan huset. Mye av reiskapen trenger bøling og ettersyn, og særlig gjør dette på kipene, som har vært brukt til så mange tunge luft helt siden tidlig på vårparten. Spiralene i Hersoldet er laget av heggeteiner, og mellom spiralringene går det et flettverk av bjørketeger. Fôringa er et ansvarsfullt arbeid som må gjøres med omtanke. De beste mjølkekyrene får fint enghøy som ligger nest i stålet, og sammen med høyet får de litt skav. Dette orv-emnet syner for et gløkt øye de har for hva som er god emne ved, gagnvedle, som de sier.
Både Sigd og Ljå binder dei fast med bjørketeger, som dei grev opp tidlig om våren. Her er et emne som skal bli hovel, krok på børtoget. Slik lever tunet sitt århundre gamle liv. Lik treet med røtene djupt i gammel jord, men med nye skåt og renninger for kvart år. Ny tida trenger seg fram med nye krav, men i husbygging og reiskap, i arbeidsmåter og i samliv mellom mennesker, lever ennå gamle tida videre. Det kjennes som trygg veg, der gamle skor har trøtt i hundrevis av.